Vanskelig å se i første sving, men det ser ut som det er Isko Martinekkel her, etterfølt av Jostein Viti og Magnus Lindbæk, som har de tre øverste plasseringene for å bli. Vi ser Lemheim og Varsi og Espen Tellmann knive om fjerde og femte plassen. Men Isko Martinekkel og Jervi i tett, Jostein Viti på andre. Og Magnus Lindbæk hopper forbi. Magnus Lindbæk hopper forbi Jostein Viti på langsida. Jostein Viti velger innersvingen der, men får ikke like mye fart ut av svingen som Magnus Lindbæk, som da får en bittelitt lite. Men ser ut som Isko Martinekkel eller Jervi har fått en litt større luke på Magnus Lindbæk der på langdoseringa. Svever opp her og har en god hopplengde på nummer tre, Magnus Lindbæk, som også ser ut til å øke litt fra nummer seks, Jostein Viti. Magnus Lindbæk får en utforkjøring av doseringa og havner helt ut der og kommer seg vel inn på banen igjen, men mister to plasseringer der. Hun sier Jostein Viti holder på en andre plass der. Lema Hailo Varsi kommer på en tredjeplass da, mens Magnus Lindbæk prøver seg igjen på tredjeplassen. Kjørte ut, men er likevel på en fjerdeplass. Må han drive og jage etter Lema Hailo Varsi her. Men Isko Martinekkel her, vi har vel fått en komfortabel ledelse i årets røverheat. Har en halv banelengde nesten på Jostein Viti der. Og Magnus Lindbæk jager etter Lena Hailo Varsi, som har tredjeplassen akkurat i dette øyeblikket. Ser ut som Lindbæk kjører på med gassen her og hopper forbi Lena Hailo Varsi. Magnus Lindbæk tar tredjeplassen foran Lena Hailo Varsi. Og jager nå etter Jostein Viti, som for øvrig har her inne haver av andreplassen her. Skal vi se om Magnus Lindbæk klarer å hoppe seg forbi. Ja, det gjør han faktisk. Magnus Lindbæk kjører forbi Jostein Viti, og Jostein Viti får en velt. Jostein får en velt i det Magnus kjører forbi. Og det var brå stopp for Jostein Viti der i det Magnus Lindbæk lurte seg forbi. Og vi ser at Lem Hailo Varsi får sekundering fra sin egen trener, er det vel? Lem Hailo Varsi på en tredjeplass, mens Espen Tellmann kommer på en fjerde. Da ser vi at Jostein Viti kom seg på banen igjen, men tappte vel en hel runde på utforkjøringen der. Meget surt for Jostein. Men Magnus Lindbæk fikk også en utforkjøring der i samme dosering som i sted. Ser ut som han har funnet seg en bedre løype bak i døringa. Men Isko Martinekkel her, vi har en meget komfortabel langside på nummer tre, Magnus Lindbæk, som prøver. Men etter kalkulering så skal vel Isko Martinekkel her passere målstreken for siste gang på årets røverheat nå. Vi ser at Kristianiel Elden kommer forbi målstreken sammen med Espen Kjellmann. Men der kommer Isko Martinekkel og Jervi som vinner av årets røverheat. Applaus til Isko Martinekkel og Jervi. Vi ser at Magnus Lindbæk får en andre plass. Lema Hailo Varsi har vel tredjeplassen der. Grunnet utforkjøringen til Jostein Viti i langdoseringen. Men det ble da finsk seier. Årets røverheat samt klasse Pro Open 600.
nummer 123, Isko-Matti Näkkälä-Järvi fra Finland. Och då blir det premieutdelning på det största hoppet på långsida mot skolan. Vinner av röver hitte, Isko-Matti Näkkälä-Järvi. Årets stadionmästare. Gott om gången.